Er du kristen og student? Da bør du følge med nå. 1.–4. februar 2018 arrangeres Studentforum, som er en konferanse for deg som er nettopp kristen og student. Målet med dette er at vi kan sammen bygge relasjoner gjennom å dele erfaringer, og også ha gruppesamtaler hvor vi skjønner mer av hvordan det faktisk er å leve som kristen i de ulike fagområdene. Kjell Magne Bondevik skal også være med på Studentforum. Han skal dele litt om hva troa har betydd for han som både statsminister og politiker. Hvis du ønsker mer informasjon, så kan du gå inn på www.studentforum18.no eller se Facebook-arrangementet vårt.